Nå vi på Scandic Lillehammer, og dette basen for årets rekrutteringssamling for parautøvere. Vi har blomsterbindingskurs, og vi har vært så heldige å få med oss kompetanse fra butikk. Det viktige med den rekrutteringssamlingen her jo først og fremst å nå nye utøvere. Så har vi med oss våre eliteutøvere som forbilder og mentorer. Vi sier jo at vi skaper glede i alle hjem, og det jo nettopp dette idretten også handler om å skape glede ute i sporet og få med alle. Kjempeviktig for oss å være med. Nå blir vi enda bedre kjent med utøverne, så dette en utrolig fin anledning for oss til å komme tettere på. Jeg tror det veldig bra at vi får en sånn samling, og at sponsorene er med. Det er en veldig stor trygghet å vite det at de sponsorene vi går rundt med på klærne våre, de heier på oss. Det langsiktige målet er jo at vi sammen med våre samarbeidspartnere jobber for å få til en VM for parautøvere sammen med funksjonsfriske. Og vi starter med det arbeidet i Trondheim i 2025. Blytungt. Nei, det kommer til å kjenne dette her i en uke.